da ser du at du har en tidskode her. Hvis du sier et eller annet, så skjønner du at dette her fenger. Dette kan være kult å legge foran i podden, som en intro. Du kan skrive opp den tidskoden der. Så sparer jeg meg for masse jobb å høre gjennom. Men jeg skal prøve det. Så nå ser du, nå er det husen her på. Og så begynner vi med seg på. 3, 2, 1, velkommen til podden. Og så... Nå, ja, det er intro, blablabla. Ja, og så blir det. Men du trenger liksom ikke å... Det er ikke sånn at du må... Når hun sitter og prater, hvis jeg chatter borte, så trenger du ikke å ta med meg. Nei, nettopp. At du liksom kommenterer litt, eller... Ja, det har ikke noe å si. Det blir jo veldig virrete. Ja, så det bare lar liksom, bildet kan henge en stund, liksom. Ja, ja. Som har byttet en gang. Det rekker å ta en snus i overleppet, liksom. Ja, ja, det er ikke noe krise. Sånn, sånn. Apropos snus, jeg vil ha med snus igjen. Snus er viktig. Oi, shit, det var noe mye på meg. Hvor er det du bor, da? Jeg bor her, i Brumdal. Ja. Ja, brutteren. Ja. Furnes og sentrum. Så. Du er litt mer jordig til meg, da. Denne var... Jo, kanskje. Men du, skal jeg ha på meg nå, da? Ja, ta på det her. Ta på det headsetet der, du. Der, vet du. Dette greier meg til, altså. Nei, da. Det blir så bra. Du snakker om å dra folk utenfor komfortzonen. Er ikke det litt deilig? Nei, det er det ikke. Og minn meg på at vi tar et sånt polaroidbild etterpå, så ikke glemmer. For jeg glemmer jo alltid. Nå skal han på meg i starten. Ja. Og så har jeg glemt det. Jeg har sikkert 50 til jeg burde opp, men så glemmer jeg det alltid. Det er helt magisk. Er du da klar? For da hører du også lyden liksom også. Ja. Men hvis det er liksom et eller annet, så kan jeg stoppe. Ja, hvis det er noe som er... Ja, hvis det plutselig skjermer bort. Ja, da bare sier du bare fra. Ja. Da har du riktig utsnitt. Du ser hele meg og ser hele hender. Ja. Og da er du på meg nå, og så introduserer jeg, og så går du over på hender, og så bare skifter du sånn. Så bruker du da en er meg, to er hender. Hvor lang tid skal vi gjøre da? Til vi merker at... Ikke gidder mer? Ja. 3, 2, 1. Marianne Tveter, velkommen til Nordpodden. Takk. Hvordan føles det nå? Det føles bra. Føles bra? Ja. Det er ikke helt sånn krise med kamera og alt mulig rart. Nei, nei, det går bra. Det går bra. Du er en dame med litt, kan vi si at det er krutt i deg? Du har en visjon? Ja, hatt halvt italiensk. Akkurat. Og så var det noe viltotning i bildet der også? Ja, viltotning. Det er bra, vet du. Det blir drive. Da blir det drive. Hva er det du jobber med om dagen? Altså heimkunnskap.no. Det er jo noe som bare skyter fart om dagen. Du har jo noen innlegg som blir delt vanvittig mye, og du får mye oppmerksomhet rundt det du driver med. Jeg skriver om norsk landbruk og norsk matproduksjon, og vi kommer med å publisere en artikkel hver mandag klokken 9. Og det er for å dele kunnskap, og skape kunnskapsbroen mellom bonden og forbrukeren. Ja. Sånn at vi begynner å få kjennskap til hvordan maten vår blir produsert. Før så var det jo, hadde alle en bestemor, onkel, tante som var bonde og drev jordbruk. Nå er det 7% av Norges befolkning som har tilknytning til norsk landbruk. Det er ikke mer enn 7%? Nei. Ikke mer enn 7%. Og da forvitter jo den kunnskapen med hva som kreves av kunnskap for å produsere trygg mat. Ja, for der er det noe kunnskap for å få til dette landbruket vi har. Ja, det er overraskende mye kunnskap. Hva er det som har fått deg til å ta tak i akkurat dette? Altså, hvorfor er du så engasjert rundt dette med bonden vår og mat? Ja, det er... 4 land i verden som produserer 50% av maten til hele verdens befolkning. Og litt overordnet så er FN bekymret for om klimasjokket slår ned i de 2 landene samtidig. Mm-hmm. Og de landene er Kina, India, USA og Brasil. Og da betyr det at vi må øke matsikkerheten til Norges befolkning. Klimasjokket, sier du, altså, mener du at de ikke klarer å produsere like mye som gjør nå? Er det det du tenker? Tørke, flom. Vi er mye mer utsatt for det.
Og det betyr at vi må, FN anbefaler alle land å øke matsikkerheten til egen befolkning. Og da må vi produsere mer mat. Og selvforsyningsgraden i Norge er 40%. Ja, og det er jo, ja, der har jeg forstått gjennomført, det er jo kokos. Det er bare tullinger som finner til at vi skal bare ha 40% av egen produksjon i landet. Altså, for sånn det er nå, så kommer det båter gjennom Suezkanalen og så videre, med mat til Norge. Suez, Bosporus og Gibraltar. Ja, hvordan er forholdet der nede? Er det stabilt og trygt og godt, tenker du? Det er forholdsvis ustabile forhold, og det som er kritisk er jo omkringliggende land, med maktpersoner som kan føle posisjonen sin trua, hvis det blir mangel på mat i verden. Ja. Men per i dag, så er det altså, vi kommer til å sulte, hvis de plugger de i Kanada der, da. Ja, da blir det matmangel. Ja. Men, hvorfor blir ikke det tatt tak i? Altså, når var dette klokt å slippe norsk matproduksjon så langt ned? Hva har skjedd? Det er noe sort gull som pumpes opp ute i Nordsjøen, ja. Som har gjort oss den kunnskapen, har gjort oss steinrike. Kapitalen gjør oss muligens fattigere. Men vi var jo på rasjoner under 2. verdenskrig, og så vi vet hvordan det er å ha for lite av ting. Og jeg føler som i etterkant av det, så var det kanskje en litt sånn høyere grad av å prøve å være selvforsynt, og så slippe å gå med matkuponger for å få sukkerkvoter og så videre. Når skal dette gå det til at vi fant ut at liksom, andre land skal være våre lykkes med? Hvem er det som... Hjernen er vel skapt lat, så jo mer penger vi får, jo mindre interessert er vi for oss å jobbe for føden vår. Ja. Men det som er interessant er jo at grunnen til at jeg skriver om den norske bonden, er jo at de får en massiv, ensidig kritikk, har pågått nå i flere år. Og to gårdsbruk legges ned i Norge hver eneste dag. To hver dag? To bønder legger ned gårdsbrukene sine hver eneste dag. De siste 10 årene er 10 000 gårdsbruk nedlagt. Seriøst? Ja. Som 10 år så... Det er jo kokos. Ja. Men vet ikke om du hadde synes det vært veldig trivelig å gått på jobb alene hver eneste dag. Og for å produsere noe kroppen din hadde... Kroppen hadde behov for 3 ganger om dagen for å få ensidig, massiv kritikk. Jeg får dem så mye kritikk, da? Ja, spis mindre kjøtt har vel versert nå i noen år. Hva er det med seg vegetarianer, da? Hva er greia? Jeg skjønner da, liksom, at vi lever i et samfunn der vi kan velge å vrake fra øverste hylle og spise det vi vil, og vi kan sjalte og sortere litt. Men, altså, kaninfor... Norge er topografisk skapt med gress. Ja. Vi har 500 millioner forenheter av gress til gode utmark. Ja, som vi ikke utnyttet, benytter. Som bare visner sånn på høsten. Og så. Ja. Ja. Så, sånn som det politiske partiet som har kommet med og den spiser mindre kjøtt, ja, vil jo heie på norsk landbruk. Men du kan jo ikke snakke bonden i og tro at man skal ha bønnene til å produsere andre ting. Hvem er det som har presset på det i partiet? Det er vel partiet MDG. Oh, den gjengen der, ja. Det er en fascinerende gjeng, synes jeg. Det kommer en del sånne stjerneskudd. Jeg synes det er ganske utrolig at man kan snakke en yrkesgruppe ned over så lang tid og forvente at de likevel skal produsere maten vår. Ja, de skal lage gulerøtter da, sikkert. Jo, vi har ikke mer enn 3% jordbruksareal i Norge. Nei. Og vi kan ikke produsere, vi kan bytte ut kjøtt med for eksempel bønner, men vi kan produsere svært lite belgfrukter i Norge. Ja, sånn, ja. Men hvorfor skal vi dra fornuft opp etter her da? Skal det begynne? Det forholder om seg ikke til sunn fornuft. Altså, det er jo, virker som det er en sånn kuleramme der. Skyld på andre og problemet er løst. Ja. Så kua får skylda for klima. Ja. Men en av de tingene jeg ønsker å vite mer om nå i dag, det er at jeg vet at du kommer jo fra matbransjen, men på andre siden av dem som sitter og tjener på bønna igjen.
Og der har jeg mye sånn type spørsmål rundt det på alle de type kjedene vi har, om prisarbeid og så hele den næringskjeden som egentlig har på en måte tatt over egentlig, de har alle ledd da snart. Hva er det for noe? Hva har skjedd? Når begynte dette å skje? Ja, jeg gikk fra bord til jord, fra stilleteller til fjøstøvler, ja. Eller fra The Devil's Wear Prada, ja. Til å vanke med sauebønder og kubønder. Hva er de beste gubbestøvlene? Er det viking fortsatt, eller? Nei. Men hvorfor? Hva har skjedd? Hva er det som motiverer deg til dette her? Hva er det du reagerer på? Det er jo at vi ser at bonden blir presset på pris hvert eneste år. Ja. Og dagligvarerbransjen spiser seg lenger og lenger inn i verdikjeden norsk matproduksjon. Men er det ikke noen regulering rundt det fra statens side? Kan noen liksom ta hele verdikjeden og si at det er litt alvorlig mat, liksom. Mat og vann, det må vi på en måte ha. Da. Mat, vann og kirkegårder. Ja, avgjørende greier. Jeg tror myndighetene sover i timen når Rimi bygde distribusjonssentralen sin på Lørenskog i 1995. Okay. Og da kom forretningsmodellen fra dagligvarerbransjen om at man skulle tjene penger både på mat ut og inn av butikk. Ja, og hvordan funker den modellen? Nå kan ikke dette her, men hva skjedde da i 95? Hva var det som ble den største forskjellen? Ja, det skjer jo at de distribuerer varene sine selv. Ja. Ja. Så de lager varene? Nei, men du får da leverandører som leverer til distribusjonslagret, ja. Og så distribueres dette videre rundt til alle butikkene. Ja. Ja. Men det som er videreføringen av å spise seg lenger inn i verdikjeden, det er jo egne merkevarer. Dagligvarerbutikkens egne merkevarer. Ja. Som gjør at de har fått såpass mye makt at de da kan forhandle seg frem til å få produsert sin egen kjøttdeig, for eksempel på et foredlingsanlegg. Og ja. Det betyr jo det at etablerte merkevarer, hvis vi tar Gilde, ja. så presser dagligvarerbransjen Nortura til å produsere sin egen kjøttdeig, sitt eget merkevare. Så det blir laget på Gilde, men det skal hete noe annet? Ja. Og det betyr jo det at Gilde sin kjøttdeig og karbonadedeig, det får du vel kanskje nå bare i Coop-butikker. Ja. Det betyr at etablerte markenavn mister markedsandeler. Ja, så de er egentlig bare ute etter å rett og slett ta over hele næringen? Ja, det kan jeg nok tenke meg. De kan nok eie alt. Nå ser vi Rema 1000, eier som har bygd sitt eget kyllingfjøs. Har de begynt som gardbrukere? Ja, okay. Kyllingfjøs. Det var sikkert ikke et lite til, vil jeg tro. Så det utfordringen her er jo om hvis vi ikke har den sterke jordbruksmodellen vår, med hensyn til hvilke fôr man skal bruke, så vet vi jo det at dagligvarerbransjen konkurrerer på pris. Og det er det eneste de konkurrerer på. Ja, gjør de da? Eller er det noe samarbeid involvert der? Jeg mistenker at de er ganske enige om hva prisen skal være rundt. Ja, det temaet tror jeg vi skal ta på neste podd, ja. August. Er det skummelt? Det er litt... Det er litt skummelt. Ja. Ja, men har det ikke vært noen saker da, der de blir tatt for det? Jo, men da kan vi fort begynne å synes om ting vi ikke har noen innsikt i da. Nei. Men jeg synes at det mest skumle er at det er veldig få aktører som begynner å spise seg innover i en verdikjede som heter mat. Fordi at den norske bonden og samvirkebedriftene tilknyttet av den norske bonden har veldig, veldig høy kunnskap når det gjelder å produsere mat. Mm. Og mattryggheten til Norges befolkning har kommet igjennom det å jobbe med å unngå sykdom på dyr. Hva slags fôr vi skal gi til dyra våre, som ikke inneholder vekstfremmende stoffer som antibiotika. Mm. Vi har veterinærer i Norge som ikke får betalt eller provisjon for medisinsalg.
Ja, så de får ikke den der. Men kun for konsulenter. Stasjon, ja. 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 Så vi har så utrolig mye å verne om, og det er jo det, den oppgaven jeg synes er spennende, ja. Og som driver meg. Som det også å dele kunnskap med forbrukeren om å velge norske råvarer. Mm. Men hvorfor er det sånn at det blir billigere å kjøpe råvarer fra utlandet? Altså, jeg fatter ikke noen gang, altså, du havner på en eller annen båt og blir bare seilet over halve kloden, og så kan jeg få den biffen fra Brasil billigere enn biffen fra Norge. Og så kunne jeg på en måte egentlig kjøpt den fra Christian Hovda her oppe, da. Men innen det på en måte har gått gjennom alle løpet og ut i butikken der jeg skal kjøpe det, så på en eller annen magisk måte så ble den dyrere enn å seile den helt fra andre siden av jorda. Ja, vi snakker volym, og vi snakker kostnader. Mm. Norge, bare i forhold til Sverige, så ligger vi 54% over produksjonskostnader enn sammenlignet med Sverige. Mm. Så Norge er jo et høykostland når det gjelder å produsere. Men kan vi ikke øke volym i Norge da? Altså, altså hvis vi er en sånn 40-47%, hva det nå enn er selvberget av mat, i det vi øker volymet av norsk produsert mat, så vil vi få mer effektivitet i den produksjonen også. Altså ha større kvoter, legge til rette for at landbruket kan få drifte. Da. Ikke bare peise ned med alle mulige regler, og ikke bygge det nytt fjøs her, og ditt og datt og styr. Altså at vi på en måte legger godkjenne til, da, for at vi kan øke produksjonen igjen for et høyere volym, og igjen da eventuelt da, på en måte gjøre at det blir rimeligere for oss ut i butikk. Da. Ja, nå er vi nesten 100% selvforsynt på kjøtt utenom storfø. Ja. Men det handler også om handelsavtaler. Okay. Ja, så når vi så nå Mercosur-avtalen i august, hvor næringsministeren la supermodellen vår på bordet for å få solgt fisk. Ja. Det vil si at du legger kua på bordet ja. For å få solgt laks til de fire landene i Sør-Amerika. Ok, så du må ta imot ku for å få lov til å levere fisk? Ja. Ja. Og det betyr jo det at det er en handelsavtale og en importkvote på 2000 tonn storfekjøtt. Mm. Men det som skjer, det er at dagligvarerbransjen har sine egne importfirmaer, og de kjøper da, kan kjøpe de tollfrie kvotene fra Sør-Amerika, eller som vi har forpliktet oss til å kjøpe. Så dem er tollfrie kvoter? Tollfrie kvoter. 2000. Ja, men da skjønner jeg at det blir litt prisforskjell også, da. Ja, og så men det er ikke bare 2000 tonn som kommer inn, fordi at de kjøper også 2000 tonn med full toll. Ok. Og så kryssubsidierer de disse her i sin eget importfirma, og så kan de da tilby markedet under den prisen som Norge kan tilby ja. Kjøtt. Ja. Da har vi en jobb å gjøre der også. Vi har en jobb å gjøre. Ja. Hva blir løsningen? Hva tenker du altså for at det med heimkunnskap .no da, og det innlegget du forfatter hver mandag der, på hvilken måte tenker du at det kan være med å bidra? Jeg tenker at når det gjelder storfekjøtt så har vi en jobb å gjøre. Ja. Jeg tror vi har en jobb å gjøre på spisekvalitet. Ja. Den norske bonden konkurrerer mot kjøtt, for eksempel fra Brasil, ja. Som du kan spise med teskje. Ja. Og som er ekstremt mørt, mm. og som forbrukeren kan kjøpe til en pris som ligger langt under. Mm. Hvordan den biffen har blitt produsert i Brasil, det kan vi bare tenke oss. Ja. Det er ikke mer regnestykke, liksom. Nei, vi trenger ikke å komme inn på antibiotikaresistente bakterier, men det kan jo, vi det ta det etterpå. Ja. Vi kan ta det etterpå. Ja. Men det vi må gjøre, det er å jeg tenker at vi må gjøre noe med mørningen på norsk storfekjøtt, mm. sånn at spisekvaliteten oppleves som den samme mm. fra den biffen vi kan få kjøpt fra utlandet. Mm. Og så må vi fortelle historien om hvordan det storfekjøttet er produsert her i Norge, mm. ute i forbrukeren. Og jeg tenker at de norske forbrukere ønsker og bidra til klima mm. og man ønsker å kjøpe kortreist mat mm. men vi må dele kunnskap om hvordan kjøttet vi produserer i Norge er produsert mm. Ja, for der er norske gårdbrukere veldig, veldig dyktige veldig ja. Bakterier du prater på? Forklar. Antibiotikaresistente ja. Jeg hadde et møte med er det så farlig å ete kjøtt som har vært sprøyta med litt sånn medisin?
farlig og farlig, men antibiotikaresistente bakterier er jo det som er den største helsetrusselen I verden. Ok. Ja. Det betyr at jo mer forbruk av antibiotika, jo flere bakterier blir resistente. De lærer seg til å ikke bry seg om. Bakteriene er mye smartere enn oss. Ja. Så de kriger for å overleve. Ja. Så ved å bruke antibiotika I fôret til dyr, gjør jo det at flere bakterier blir resistente. Ok. Resistente bakterier, det 100 millioner tilfeller av gonorré årlig. Ja. De bakteriene I ferd med å bli resistente. Så du får ikke medisin mot det til slutt? Nei, du får kronisk gonorré. Flott. Så... og da du mer utsatt for hepatitt B og HIV. Åh, ja. Så du blir mer mottakelig for både hepatitt B og HIV hvis du har kondore? Hvis du har antibiotikaresistente bakterier I kroppen. Ja. Det som den største faren jo at antibiotika, som livsviktige medisiner, som du nødt for å ha til operasjoner og eventuelt... kreftbehandling. Ja. Du kan ikke gjøre disse forskjellige operasjonene uten at du har antibiotika. Ok, så du må ha det I botten. Og da gjør vi oss en bjørnetjeneste. Si om 10 år så kan du overleve av kreft med døra I en infeksjon. Ja. Litt enkelt sagt. Så hvis vi da fôrer dyra våre på antibiotika, så da på en måte dyra en sånn hospit for bakterier, som da blir resistente, som igjen kan komme over til oss etterpå, ja. Og så har vi ikke antibiotika som hjelper hverken oss eller dyra. Antibiotikaresistente bakterier smitter mellom mennesker og mennesker og dyr og mennesker. Ja. Og det ser vi på den norske bonden, hvordan de har bidratt til folkehelsen med MRSA-bakterien. Ja. Danmark har bare måttet gitt opp den sykdommen på svin I Danmark, okay. Mens I Norge så har vi bekjempet dette. Ja. Og det vi opplever mange ganger på Dagsrevyen, hvor vi får beskjed om hvor nyheten at det oppdaget MRSA hos en svinebonde, da blir hele besetningen slaktet. Ja, og fjøset blir jo desinfisert og nesten revig, ikke sant? De ja. Ganske nøye da. Det som også spesielt I Norge, det jo at vi har spredte gårdsbruk, ja. Og mindre fare for smitte. Ja, mindre sentrert, ikke sant? Men kostnaden på antibiotikaresistente bakterier jo helt ekstrem. Hvis du blir lagt inn på sykehus og har resistente bakterier, så må du legge I isolat. Ja. Hvis du skal ta da en MR, så må den plaste hele MR-rommet før du kan komme inn. Og etterpå så må den da vaske ned hele rommet. Så kan du tenke deg kostnadene ved én pasient. Nei, ikke sant. Så norske bonden den største bidragsyteren til folkehelsa, ved at det ikke for det første at det brukes veldig, veldig lite antibiotika vi har lite sykdom ikke vi best I verden der faktisk? Ja, vi best I verden lite sykdom på dyr og hvis bonden må bruke antibiotika så det smalspektret penicillin som brukes så det forskjell på det også? Ja, ja. Men altså, når vi snakker på en måte bakterier og ting som skjer og dette noe som kan skje altså, når du sier Kina blant annet en av de store landene Og nå vet vi jo alle med den... afrikanske svinepesten. Ja, eller også det som skjedde I Wuhan eller der nå. Ja, med, koronaviruset. Ja. Hvis det på en måte blir en sånn full-blown smitte I Kina, og det begynner å skje ting med ting som må ut av Kina, så vi allerede nå I dag egentlig sånn... I en slags krisesituasjon. For nå det sånn, bestiller du ting fra eBay nå, du kommer fra rette sted I Kina, så får du det ikke. Altså det blir ikke sendt ut av landet. Men det går jo også båter med mat ut der. Vi ganske sårbare da. Ja, men det koronaviruset ingenting I forhold til antibiotikaresistente bakterier. Det ikke noe helt annet? Nei, ingenting. Så Verdensbanken har regnet ut at i 2030 så vil dette koste... mellom 1000 og 3400 milliarder dollar årlig. Det betyr en finanskrise årlig. Og det kan vi faktisk gå oss for nå med å produsere mer hjemme I Norge. Ja. Ja. Kan verne oss. Men altså, hvis vi tar mindre import, ender det på at vi ikke får eksport da?
Eller har vi god nok vare så vi får eksportert til åker som? Nei, det er jo det som ligger med laksen vår, så at vi er nødt for å... Men er ikke laksen vår såpass populær at vi får solgt den der, da? Ja, det er konkurranse. Norge har ikke så mye å by på når det gjelder eksport. Så. Og det er klart at Norge er et attraktivt land å få avtaler med, fordi at kjøpekraften er så høy. Ja. Så det er noe med å snakke om at dem som sitter og dealer de avtalene bør være på ballen, da? Ja, de er ikke spesielt opptatt av norsk landbruk, da. Nei, de bare glemte den litt. Det er ganske sprøt. Hvor ender vi igjen, tror du, hvis ikke vi tar tak i dette her? Ja, hvis to gårdsbruk blir lagt ned hver eneste dag, så om 10 år, så kan men, det bli skremmende. Men altså, to gårdsbruk, altså er det snakk om med 2-3 melkedyr og en geit på taket, er det små gårdsbruk som blir lagt ned, og at det blir mer og mer? Du får jo, det er jo, mangler jo rekruttering fra bonde til bord i matbransjen. Rekruttering? Rekruttering. Ja. Og det å overta gårdsbruk, det er kanskje heller ikke så attraktivt. Nei, det er jo noe å overta da. Ja. Det er jo ikke mye arbeid om arbeid da. Ja, ja. Men også veldig spennende yrke. Ja. Men vi kan må slutte å prate bondene. Ja, prate bonden opp. Ja. Var det du for eksempel nå på mandag, hva skrev du om da? På mandag? Ja. Så spurte jeg Arild Hermstad fra Miljøpartiet Det Grønne om vi skulle ta en matprat. Ja. Det er retorikken til MDG som jeg hadde lyst til å ta tak i. Ja. Det å gå ut og si at man skal skrote et kunnskapsmiljø og kalle matprat, opplysningskontoret for kjøtt og egg, et gufs fra fortiden. Gufs fra fortiden. Gufs fra fortiden. Og et propagandamaskineri for kjøttindustrien. Oi. Så ja, du har gjort mer riktig nå, skjønner jeg. Tenkte jeg at dette her må vi, dette må vi gripe litt fatt i. Få høre. Hvordan svarte du? Jeg svarte ved å dele kunnskap om norsk matproduksjon. Fordi at Hermstad går også ut og sier at norske bonden fôrer dyra sine på soja fra Brasil. Ja. Og jeg tenker at det er litt mer nyansert enn som så. Ja. Så jeg tenker at vi må få et helhetsbilde. Men når vi tenker også, det som jeg synes er skremmende, er hvis vi tenker at 93% av Norges befolkning ikke har noe tilknyttende til bonden, så begynner dette snart å sette seg at at det å norskprodusert mat er i den ja, er på den måten som blir fremstilt i media. Så synes jeg retorikken som blir brukt bør begynne å debatteres. Jeg liker, vi skal ha høyt under taket når vi skal drøfte sak, men jeg synes retorikken er lite flatterende. Men altså, det innlegget du postet nå tidligere uka, det ble delt over 15 000 ganger. Hvorfor ble det det, tror du? Altså, du må jo trøffe et eller annet. Når det er så mye mennesker som ønsker å dele det videre da, med andre. Altså, hvilken del av kunnskapen var det du gikk inn i da? Hva var det folk reagerte på, tror du? Jeg tror at det å tørre å ta det bladet for munnen, med hensyn til den retorikken som blir ført, så synes jeg at den... Det var 15.000 trenere som delte det innlegget, men en mjølkebonde fra Fagernes som delte innlegget og skrev endelig noen som tør å si det bonden tenker. Det er verdifullt for meg. Da har jeg truffet en nerve, og jeg skjønner at det er behov for å komme med kunnskap den andre veien. Hva kan vi som sitter og hører på nå, hva kan vi gjøre for å være med og styrke? Kan være nysgjerrig på hvordan norsk mat blir produsert. Og jeg tenker det at det å tenke om ja, er det noen andre yrkesgrupper som har flere skjellsår? Bondeknøl, bonde i byen, jævla bonde. Ja, bonde har blitt hengt ut litt, og det var liksom, jeg tror,
den subsidieringen da, det systemet som har vært opp igjennom, der er det veldig mange som har reagert sånn generelt, tror jeg, på liksom føle at staten bruker veldig mye penger på det. Men sånn er det uansett hvordan firma du driver. Altså, noen ganger så kan du på en måte ha en subsidiert avdeling. Ikke alle avdelingene kan se ut som tjener penger, men vi er helt avhengig av at den avdelingen er der for at de avdelingene som tjener penger skal eksistere. Og det er kanskje der folk har bommet litt, da, med tanke på at liksom, hvis staten har skjøt inn noen kroner for at du skal legge til rette for gårdbruk, så har vi glemt at staten subsidierer jo ikke bonden. Det er jo du og jeg som blir subsidiert, som gjør at vi får maten på asjetten. Jeg tenker at bonden har et samfunnsoppdrag, og Norge er det siste landet i verden med jordbruksavtale. Jordbruksavtale, hva legger du det? En jordbruksavtale er en avtale mellom bonde og stat. Ja. Bonden får overført midler ved at man leverer varer. Og jeg tenker det at mat... Det kan virke som at vi glemmer at det er mat vi lever av. Ja, ja, innimellom så gjør vi det. At, det er noe vi er ekstremt sårbare på. Men de fleste som bor i Norge nå har jo ikke opplevd sult. Har ikke opplevd å legge seg sulten. Nei. Men man overfører 15 milliarder hvert eneste år. Eller det var siste jordbruksavtale, cirka 15 milliarder til landbruket. Ja. Hvis vi skal sammenligne det, bonden gjør også, eller opprettholder fellesgoder, som åpent kulturlandskap. De skaper verdier i distriktene, og de skaper verdier lokalt, regionalt og nasjonalt. De skaper også verdier for oss med trygg mat, slik at vi kan skape verdier. Hvis vi skal sammenligne de 15 milliardene som blir overført til jordbruket, så er NAV-budsjettet på ca. 470 milliarder. 470? 470 milliarder årlig. Ja, spesielt. Sykehusbudsjettet er på 140. Ja. Politi for 22. Ja. Men det er maten vi lever av. Det er maten vi lever av. 15 milliarder. Ja. Stusselig, 15 milliarder. Det er jo kokos. 470 milliarder på NAV-budsjettet. Ja, tenk på det. Til 5 millioner mennesker. Ja, ja, det er litt spesielt. Hvordan klarer du å bruke så mye penger nå, hva? Kan du si, hva faen skjer? Nei. Det er mye penger, altså. 470 milliarder? Ja. Ja, det er ekstremt mye. Ja. Men vi har ikke karensdager i Norge, men det er en helt annen podd, ja. August. Nei, her er det bare vingler på. Den skal vi ta. Her er det bare vingler på. Ja, men det er jo et eller annet som er helt fundamentalt galt. Altså, dette her har vi rotet oss bort på en eller annen måte. Ja, jeg synes at vi skal ta den drøftelsen. Ja. Debatten. Ja. Hva betyr det å ha matsikkerhet til egen befolkning? Det betyr alt. Altså, har du ikke mat, så hadde ikke vi klart å sitte her nå. Så mat må vi jo ha, da. Har vi ikke mat, så blir det krig. Ja. Det har vi jo sett i historien tidligere. At det kan fort bli trøbbel der. Nei, jeg synes det virker helt komplett kokos at vi nå er at 60% av maten vår skal gjennom andre land som vi alle vet ikke er like stabilt som mellom grenser mellom Norge og Sverige da. Vi frakter jo mat jorda rundt. Hva er poenget med det liksom? For noen år siden så var det en bonde på Stange som heiv 55 tonn med løk på jorda. Ja. Løken var for liten for strømpa. Ja, ikke sant. Samtidig så importerte Bama løk fra New Zealand som passet i strømpa. Dagligvarebransjen har begynt å sette standarder på hvordan maten som kommer opp av jorda skal se ut. Det er jo par altså, folk som skulle hatt seg hjemme på snøra. Derfor så kaster vi også 30% av produserte grønnsaker. Vi kaster ikke det. Potetten er for stygg, August. Nei. Kødder du da, eller? Nei. Obama? Det er gjengen der, blant annet. Potetten er for stygg, ja. Jo, men det er til å grine når en bonde må kaste 55 tonn løk på jorda. For at den ikke passer i strømpa. For at den ikke passer i løkstrømpa. Kan du, det er ikke rart at NAV har høyt budsjett, da. Det er jo faen knekk med mye gærne folk. Ja, så kan du gå på butikken etterpå, så kan du sjekke kilosprisen på løkstrømpa i forhold til den løken i eske. Ja. En av fem nordmenn bor jo alene. Ja, ja.
Ja, vi trenger ikke løk I strømpe. Vi trenger ikke løk, stor løk I strømpe. Nei. Det som har skjedd med grønt, frukt og grønt produksjonen at det ikke mottaksplikt på frukt og grønt I Norge. Så ikke, ok, så, så de kan velge selv om de tar imot eller ikke? Dens. Nei, da det, det norske, norsk frukt og grønt I markedet, så det høyere toll på, på å si at vi tar purre da. Ja. Så hvis det norsk purre I markedet, så det høyere toll på å importere purre okay. fra utlandet. Ja. Men... Men ja, også noe omvikt om den, for det sikkert en eller annen. Men det sitter for eksempel en purreprodusent I Tyskland, ja. Og kan produsere purre med mye mindre kostnader. Ja. Og da kan den produsere for det norske markedet, for det norske markedet har høy kjøpekraft, og det vet hele verden. Ja. Store koordineringslandet for frukt og grønt I verden, det ligger I Nederland. Og det alltid plass til et par paller på transporten til Norge. Men det som med, med innpakning av frukt og grønt, det har blitt et plastmarked. Ja, ikke minst plast. Ja, ja. Plast. Det betyr jo det at svinnet forskyves fra dagligvarebransjen og over på oss forbrukere. Ja. For du kan ikke plukke varer. Du må ta den ferdige innpakket. Ah, genialt. Dette jo helt magisk. Ja, for, ja, for jeg synes det blir jo sånn hvis du har mulighet til å plukke, så ser du et, liksom et fint produkt, og så plukker du med det. Men det toget godt, så lenge du får det strømpe. Vær så god, kamerat. Ta den hjem. Men løkstrømpa, den må vi gjøre noe med. Ja, det har jeg hørt, Susan. Det, må vi, det blir et prosjekt, August. Ja, det blir et prosjekt. Ja, men altså, jeg synes jo disse på Bama kunne svart opp dette, for dette kokos. Dette, vi hiver det. Ikke 55 tonn løk på jord I Norge, og så importerer vi løk fra New Zealand som passer I strømpa. Nei, det jo ikke lov. Men det forbrukeren som får skylda. Det du og jeg. Ja, men tante Erna oppi ikke... det hele, altså, det på Stortinget, de må jo knekke med og kjenne sin besøkelse til dem også. De må jo gå inn og si at altså, nå lever vi under kardemommeloven. Dere som driver selv gjør hva pokker dere vil til enhver jævla tid. Men hvis ikke dere oppfører dere, så kommer dere til å dra noe regelverk over hodet deres, så det gjør at dere må skjerpe dere. Det jo det som saken her. Altså, når du kaster 55 tonn med løk, for at de ikke får den passende I strømpa, så det en eller annen som skulle hatt seg hjemme på snørret og på Bama, fra myndighetene. Ferdig snakket. Det ikke greit. Det jo nesten som du ikke tror det. Det til å grine da, ja. August. Det til å grine da, løk I strømpa. Ja. Ja, men tante Erna og gjengen da, gjør de ingenting? Sitter de bare der og glasser selv? Hva driver de med? Ja, når det gjelder mottaksplikt på frukt og grønn, så husker vi jo den FBI Redder Høna I 2017. Det blir ja. De fire programmene på NRK. Jeg fikk ikke med denne. Nei, men hvor NRK skulle redde høna. Ok. Der var det også grønnsaker. Aha. Redde høna? Ja, redde høna fra å bli, gasset ihjel. Fordi at vi spiser bare egget. Vi spiser ikke høna lenger. Aha, ok, ja. Ja. Men der var det også et program. Dette jo sånn høna-legge-diskusjon. Bomba til NRK som dro på. Satt det sikkert en sånn jævla hippie der eller noe, og så fant på et eller annet glupt. Og så så vi 30% med grønnsaker som ble kastet, for det gikk jeg pene nok. Ja. Og så, dette var 2017. Ja. Og så kom vi til 2019 høsten, og da kjører jeg NRK Matsjokket. Og da jo like, ser vi jo et nytt program med 30% grønnsaker som ble kastet. Ja. Og vi like sjokkert. Hver gang. Hvert år. Ja. Og myndighetene... Men 30% blir kastet. Altså, ja, men jeg kan jo være med på det. Altså, noe kan bli klemt, det kan bli dårlig, sånn at noe må bli slengt. Nei, ikke sant? Bama har egne størrelser for hvordan grønnsakene skal se ut. Og så det har ikke noe med råttene eller ikke? Så løkbonden må si fra til løken når den plantes I jorda. Du må komme opp 7,5 centimeter I diameter. Ja. Ellers så blir du kastet. Og dette lar vi Bama og gjengen få lov til å drive med. Ja, ja, det forbrukeren som har skylda. Vi vil ikke ha det. Pissprat. Det jo det. Det jo ikke sånn... Vi hadde jo ikke gått ut I streik hvis vi ikke fikk løken I strømpe mer. Det ikke sånn at nå gidder jeg ikke. Jeg flytter til Sverige. Jeg har ikke løkstrømpe. Dette gidder jeg ikke mer. Det jo ikke sånn det funker. Også, men det jo, det her må jo Stortinget på plass. Altså, denne kardemommeloven har jo gått beint ut av vinduet. Så løken ligger jo 14 dager på jorda og tørker. Derfor får du hardt skall. Ja. Så den kan jo lagres. Ja. Så den trenger ikke strømpe for å lagres. Nei. Men du, får jo solgt
Løk i strømpe koster vel 40 kroner kiloen, mens småløk koster 16,90. Ja. Da har jeg en klar oppfordring for dere som gidder å høre på oss her nå i dag. Ta slutt å kjøpe løk i strømpe. Så kan det være strømpegjengen få lov til å sitte der. Kjøp løk, løk i løsvekt. Ja. Du, apropos butikker, dette er automat og blipp-systemet. Det kjenner jeg irriterer meg litt. At du på en måte har sånn selvbetjente kasser nå. Nå skal de, altså, det er jo ikke noe sånn der kjempehemmelighet at disse matfolka, de som er i butikken, tjener peng. Altså, det går jo rundt, for å si det sånn. Men er det, skal de ikke bidra med noen arbeidsplasser der mer? Skal vi ta bort de arbeidsplassene? Er det sånn at først skal vi betale en pris for produkter som gjør at de går med et forholdsvis smukt overskudd i året, men vi skal jogge i robben selv også? Er det det som er det neste? Ja, men så som når det gjelder utebutikk, så er det jo tøff konkurranse i dagligvarebransjen. Ekstremt tøff konkurranse, fordi at vi som forbruker har blitt prislobotomert de siste 30 årene. Ja. Så det eneste vi tenker på, det er jo det eneste dagligvarebransjen konkurrerer på, det er jo pris. Ja, men de tjener penger. Det er jo ikke akkurat sånn at liksom, de bikker jo ikke. Nei, de tjener jo penger på flere og flere ledd. Ja. Men det er tøff konkurranse ute i butikk. Jo, men hvis jeg eier leddet før butikk, og så tjener jeg fett der, og så sitter jeg og sutter på at jeg tjener dårlig i butikken, så gjelder jo ikke det helt da, hvis jeg har på en måte laget kunstige priser i det leddet jeg eide før jeg kom til butikken. Dette er banditstreker. Kompliserte forretningsmodeller, August. Ja, det tror jeg ikke er så veldig komplisert, eller? Det høres en skikkelig røvestrek. Ja, de tjener penger. Jeg vet ikke hva er det de største kjedene tjener nå. Norgesgruppen har vel 3 milliarder på bunnlinja. Ja, som sitter alt med. Ja, det er jo... Det blir en fest, det. Liten fest. Ja, og så det er i hvert fall nok penger til at de kan sylte litt, så hvis de går noe dårlig tid å møte, så tåler de en måned eller to da, med sviktende omsetning. Så bør de Bergen. Og det har de gjort i hvor mange år? Ja, det startet i 95. Ja. Og så vet vi jo alle som følger med litt på næringen rundt, hva som står at de tjener på bondelinja. Det er jo en ting, men hva de virkelig tjener gjennom andre paraplyselskaper som de mjølker penger ut, det er en helt annen sak. Det er de 3 milliene der, det er de ikke klart å gjemme. Men jeg tenker at, altså som jeg tror myndighetene sov i timen i 1995, når man begynner å skal tjene penger på varene sine ut og inn av butikk, og spiser seg lenger og lenger inn i verdikjeden, ja. Det betyr at foredlingsleddet etter bonden blir skvisa på pris år etter år. Mm. Og jeg tenker det at du har lov til å eie salgsleddet, du har ikke lov til å eie distribusjon. Mm. Du har heller ikke lov til å eie foredling, samtidig som du eier salgsleddet. Nei, det er en fair greie. Vi snakker mat. Vi snakker det er på grunn av at det er mat. Ja, hadde vært på en måte sagflis, så hadde det vært en annen sak. Ja. Men det ser jo på en måte, hvis du nå har ikke vært inne og sjekket nå, hvis du går inn på Norges råfisklag, og sjekker for eksempel torskeprisen nå da. Nå er vi jo i den skreisesongen fra Lofoten oppover. Mm. Tipperen ligger mellom 13 og 17 kroner kiloen. Og da snakker vi om den kvaliteten skal bli lagt på is og sendt ned til Paris. Der liksom de sjefa bare står og slipper kniva og er klare til å servere. Det er et top-notch produkt. Noe av det bedre i verden. Og så får fiskeren som da står ute i vær og vind og skal vedlikeholde båt og diverse. Type 14, 15, 16 kroner kiloen. Og så selger de det på butikken for 180. Hva skjer imellom? Altså, jeg skjønner jo det at men fiskeren er ute, han sløyer den, vasker den, legger den på is, kommer inn da på kaja, der står det også når folk klarer, pakker det gjør det ferdig på en måte. Så er noe av det skal jo på en måte fileteres og sånne ting, det er automatiske maskiner som gjør det, og så skal det transporteres ned, og det er en beta å kjøre ned fra type Nord-Norge Finnmark, jeg er med på den, men må være måte på da. Men det er lite volum i Norge når du tenker at med hensyn til kostnadene om hvordan Norge er distribusjonen i Norge er lang. Ja. Så det er jo store kostnader ved at vi kun er 5 millioner mennesker. Ja, det er det. Så det er lite volum i forhold til hva volum virkelig er. Ja da.
Jo, sånn sett, så, ja, klart jeg ser den volymgreien, men altså, fyller du vogntog da, så sier du har med seg 30 tonn i over, og så tar du og sier at de da har en fortjeneste, la oss si de gir 14, og så selger de ut i butikk, og du eier begge ledda for 180 da, så er det noen kroner per kilo. Jeg tror også det at hvis vi vil ha, Norge er jo, vi har en gudegave med villfisken vår. Ja, jeg er helt konge. Med kjøttet vårt, ja, ja. Med grønnsakene våre. Så jeg tror også forbrukeren må tenke at vi ønsker å opprettholde dette her, så vi er villige til å betale det maten koster. Ja, og så er det jo litt forhold til at vi informerer da, for eksempel så råttbunga som driver med seg løkstrømpa, at vi blir forbukt med dette opplegget der, for dette er bare noe forbannet jåleri. Du kan si at den mottaksplikten, den må vi begynne å jobbe med, mottaksplikten på frukt og grønt. Ja. Da slår vi slag for vegetarianer og i 2018, høykass og greier. Ja, i 2018 så var det en blomkålbonde, du husker tørkesommeren 2018. Ja, ja, og stygg den. Ja. Fordi at grønnsaksbønder jobber etter produksjonsplaner. Ja. Så at du må ha avtaler og produksjoner. Det må du ha før du begynner å sette i gang med produksjon av grønnsaker. Ok, ok. Så du skal ha planlagt hvor mye du sår? Ja. Hvor mye du skal selge. Ja. Men da var det en blomkålbonde som jobbet dag og natt hele sommeren for å redde avlinga si. Ja. Da fikk han beskjed fra salgsledet at han var en uke for sent ute. Så han holdt på å brenne inne med hele avlingen. Og det betyr at bonden, som er grønnsaksbonde, risikerer jo... Det er jo han som tar risken. Uke for sent, altså, har de ikke fått med seg der når ting gror ut av bakken, så er det ikke alt du styrer, eller? Det er høy avanse på frukt og grønt i butikk. Ja. Det kan ligge fra mellom 30-40% brutto. Ja. Og det er klart at importert frukt og grønt da, ja, det er høy avanse. Hvordan ligger vi da på forhold med frukt og grønt da, i Norge kontra fra andre land med sprøyting og diverse? Er vi noe flinkere i Norge på det? Ja, det er utrolig strenge regler på sprøyting her i Norge. Nå er jeg litt ute på tynn is, for jeg driver med research på dette her nå. Men Dagblad var jo ute med en artikkel i fjor våres, som definerte hvilke land som brukte de farligste plantevernmidlene. Ja. Ja. Og Spania er jo en av dem. Ja, og der får vi litt... Får litt frukt og grønt fra Spania. Ja. Mm. Men jeg kan jo ikke si at de råvarene inneholder det, for det handler jo om... Der må vi jo gå opp... Jeg må jo gjøre research på å finne ut hvilke råvarer kommer til Norge. Ja. Men Mattilsynet har jo tatt prøver som viser at det er forholdsvis farlig gift som også har kommet inn i grønnsakslistene her i Norge. Ja. Mm. Visste du at av de noe der vi får oss mest kjemikalier daglig er gjennom kaffen? Nei. Den er, så her har vi sånn der organisk kaffe eller noe annet, som fairtrade fra... Så den er ikke sprøyta, men de sier at de sprøytemidler som blir brukt i de landene som produserer, altså sånn type de store, de Ali og altså Evergood, alle så store der, så er produksjonen heftig. Så der bruker de ganske kraftig lut da, for å ha kontroll på produktene sine underveis. Så du får i deg forholdsvis mye. Så vi valgte bare å gå over til en sånn type grønt produkt der. Doble prisen så klart. For jeg tror sånn ellers så havner det sånn rundt 120 kroner kilo for kaffen, men da bikker du vel 2,20-2,30 på. Men da, i hvert fall jeg som elsker kaffe, så er det greit å prøve å være litt sunn. Sier du, August. Ja. Sunn og frisk, gutte. Men, heimkunnskap.no, hvorfor skal folk gå inn og følge og lese? Gi meg en god grunn. Ja, det er jo... Hva får jeg ut av det? Hvilken kunnskap er det du deler på der? Du får vite hvordan maten blir produsert, ja. Og hvem som produserer den. Det som var, startet jo, hadde første fotoshooten 9. mai. Ja. Første lansering av Takk for maten 20. mai. Men under fotoshooten 9. mai så visste jeg ikke hva et strå var. Nei. Og så var vi oppe hos en bonde som heter Anders Bergum i Øyer. Ja. Og så viste han meg et sånt strå med sædceller. Mm. For de fleste bønder i Norge inseminerer. Ja.
Og da har vi et bilde som heter «Da mor møter far», hvor jeg holder strå foran kua. Ja. Og jeg tenker at det har vært litt av en reise med å skaffe til veie den kunnskapen som vi deler hver eneste uke. Mm. Og det har vært en fantastisk reise, hvor Anders, når Anders begynte å fortelle meg 9. mai om hele verdikjeden og verdens ledende genetikkmiljø som sitter på Hamar. Ja, det er ganske sjukt. Og om Store Re, ja. Så sa jeg til Anders at jeg skal på Store Re. Der er det nesten ingen som kommer inn, Marianne, sa til meg. Så tenkte jeg bare, watch me, Anders. Ja. I september så var vi jo på Store Re, både på labben og i fjøset. Mm. Og det er jo en helt fantastisk historie. Mm. Det var jo noen bønder på Ringsaker i 1935 som startet dette genetikk-eventyret. Mm. Men det var jo på 70-tallet at det avlsmålet fruktbarhet og helse på den kombikua, som både produserer melk og kjøtt, ble virkelig skapt. Mm. I dag så eksporterer vi 10.000 strå, og ett strå inneholder 12 millioner sædceller. Oi. Og vi eksporterer 10.000 strå til 30 land hver eneste uke. Tenk på det. Det er ganske sprøtt. Fra Hamar. Fra Hamar. Det startet jo på 70-tallet. Og det er jo eneste mulig å si, eller å sette et mål på 70-tallet. Mm. Ja, vi setter et mål nå som vi kanskje når om 40 år. Tenk på det. Det kunne ikke jeg sagt til min tidligere sjef, nei. Stein Erik Hagen. Nei. Da hadde jo jeg blitt ledd av. Ja. Det hadde ikke vært mulig i næringslivet. Nei. Nei. Men det er jo det som er med samvirkebedrifter som er knyttet til bonden, er at man er nødt for å ha et langsiktig mål. Mm. Det tar 9 måneder å produsere en kalv, og før hun begynner å melke så tar det 3 år. Mm. Men på 70-tallet så satt man da avlsmålet fruktbarhet og helse. Mm. Hele verden lo oss. Mm. For de sa at det er ikke sikkert at dere når. Mm. Og hvis dere når det, så ser dere ikke resultatet før om 40 år. Men da vet du hvordan nordmenn er når man sier sånn, når hele verden sier lera, så sier at dette her greier dere ikke. Ja, ja, ja. Vi er jo cowboyer. Jeg er cowboyer. Det som er det mest imponerende er at dette er før internettstid. Ikke minst. Ja. Så det å så avle frem på fruktbarhet og helse, det betyr papir og blyant, konflutt og frimerke. Ja. Og alle de som var involvert i å nå dette målet her, som var involvert på reisen, er jo bonden, veterinæren, slakteren, Tine med kukontrollen, Geno, med avlen, slakterier, meierier, alle disse har vært involvert i det. Mm. Når du tenker på en måte at 40 år frem i tid og alle de mennesker som er involvert, så hadde ikke det vært mulig uten samvirkemodellen. Mm. I 2015 så ble NRF-kua en av verdens mest solgte røde raser. Da. Kult. Mm, det er kult. Og det sitter her på Hamar. Med innland, eller? Mm. Innlandet. Ja. Ja. Det er litt stilig. Så hatt en egen flaggdag. En egen flaggdag for det, ja. Spermdagen. Selvfølgelig. Burde du stått i Hamar og Arbeiderblad hver eneste måned, hver eneste uke. Ja. Hvor mange strå er eksportert denne uka her? Ja. Ja, ja, det er ganske stas. Det som er litt interessant er jo at bakgrunnen din stemmer jo ikke helt overens med det du driver med, og da tenker jeg at da får vi jo kanskje stilt de riktige spørsmålene. Det som interesserer oss, jeg tror det er en gave i seg selv at, den, på en måte at når du sto her nå, for snart et år siden eller noe, og begynte å dykke ned i det, så er det litt ordentlig noen ganger å få et blikk fra utsida, ikke direkte fra faget. Ikke det at det dem som driver faget er noe gærlig, men noen ganger så ser vi som står på utsida på en annen måte. Og kanskje du klarer å stille de riktige spørsmålene og komme de riktige svarene, sånn at jeg får noe ut av det da. I stedet for at det blir for
kludrette, sånn at jeg på en måte ikke klarer å få en sammenheng i det? Ja, jeg tror det en fordel at jeg ikke bonde, ikke gift med noen bonde. Ikke kan jeg huske at jeg har gått til sengs med noen bonde hele august. Men det også skape troverdighet hos forbrukeren, ja. Gjør at jeg kan skrive helt annerledes enn for eksempel bedrifter knyttet opp mot bonden. Fordi at de har helt andre hensyn å ta. Men så ser jeg jo også ting på en annen måte enn de som er i landbruket, eller ansatt i landbruket. Så bra. Og drar jo sammen den erfaringen jeg har fra 12 år i dagligvarerbransjen. Sånn på tampen. Du har jo jobbet beintøft hele livet. Masse ja. Utfordringer og fått... Få kjøre på litt og få kjenne litt på hva livet har å by på både gode og tøffe sider. Hvis du på en måte, hvis du sitter noen her og har da et mål om noe ønsker å kjøre på eller følge en drøm, har du noen tips eller råd på veien? Å følge drømmen din? Ja, det handler om å aldri gi opp. Men det er beintøft. Jeg har nesten ikke et klesplagg hjemme det ikke er hørlig. Det er hørlig alt fra... treningsbukser til slagstøvler. Du må være villig til å knipe på deodoranten en uke. Det er beintøft økonomisk. Ja. Og det er det å bygge opp en bedrift fra ingenting. Ja. Ja, det er godt man ikke vet hva man skal gjennom. Mm. Fordi at du skal produsere innhold, du skal ha med deg kapital, dette her må du gjøre parallelt gjennom flere år. Da har vi høna og lege. Det er høna og lege. Den er vanskelig. For begge deler. Ja, du skal tåle litt da. Ja. Men... Er det verdt det? Det vet jeg ikke enda, August. Men det er jo utrolig... dette er det vanskeligste jeg har gjort yrkesmessig hele mitt liv, men også det mest meningsfulle. Meningsfullt faktisk. Det å skrive opp og skrive om det som overrasker meg mest. Jeg har vært i fjøs og besøkt gårder i 3 år. Det som overrasker meg mest er jo kunnskapen som er der ute. For de som produserer mat. Jeg kan gripe melkekartongen fra kjøla og helt lobotomert. Jeg vet at den melken er testet for antibiotika, for bakterier, gjennom flere ledd. Så vi har så mye å være stolte av. Og det er jo det å få fram ut i forbrukeren. Så bra. Da er det bare å gå resten av veien og klemme på. Det er bare å gå resten av veien. Og for dere som har lyttet på oss, så setter vi veldig pris på å gi en sånn tommel opp og eventuelt en deling. Det er alltid stas. Da får vi litt sånn belønning for den tiden vi bruker å lage podd da. Ja. Tusen takk for at du tok turen innom. Det var hyggelig. Takk for at jeg ville komme. Lykke til videre. Ja, hei. Du, vi dro ikke Nortura da. Hurra. Nortura? Nortura, jo. Du på var... Otta? Nei. Nei, den ble ikke med, nei. Nei. Men Bama fikk litt juling da. Ja, fy faen. Hvordan gikk det? Så spennende. Er det da? Ja, det er kjempespennende. Er det da? Jeg følte bare ikke. Men nå ble jeg sånn, nå kunne jeg ha, altså, med å...